Ok, så da har vi satt opp et sånt Zapper-prosjekt på en måte. Og det tenkte jeg skulle gjøre nå, få inn Firebase, da, sånn at vi kan kjøre litt databaser inn her også. Det har vist seg å være litt vanskeligere enn jeg trodde, så har jeg endt opp med en løsning. Det kan hende at det er fordi Zapper er jo ikke helt ferdig, på en måte. Den er vel i versjon 0 et eller annet. Så jeg tipper det kommer litt bedre når det nærmer seg versjon 1. Men det vi må gjøre er å gjøre det litt annerledes enn vi gjør det i Svelte. Vi må gjøre det egentlig omtrent sånn som vi gjør det i HTML. Altså. Vi må gå inn i denne template HTML-fila. Det er liksom HTML-fila som er malen for hvordan sidene skal se ut. Da. Hvor den setter da inn i body, så setter den inn da, en HTML-fil, og så er det noe script og sånn. Tenk så mye på det, bare gå helt på slutten her. Og så skal jeg rett og slett lime inn den der suppa fra Project Settings, som ligger her. Så jeg kopierer den og kjører det inn. Så står det en add SDKs. Vi må legge inn de der også. Den som velger liksom hva vi skal bruke da. Og da tenkte jeg skulle ha Firestore i hvert fall. Så jeg kan kopiere den. Sånn. Den skal bare lime inn her da. Der. Så dette blir en litt sånn manuell måte å legge den på, sånn som vi gjør når vi skriver HTML. Det er ikke nok med det. For å få dette her inn, så må vi, det er ikke så veldig rart å forstå, vi må ha et script, og så må vi import onMount from, jeg tror det Svelte, søren, hva det for Svelte slash. Så vi kan slå opp da, onMount, det sier at det den, den kjører etter at the DOM is rendered, altså når alle tingene på plass. Og vi kan se på den herfra, eller vi kan skrive den selv. Det kan være lurt å bruke den, man skriver den sånn da, onMount. Og så egentlig hva som skal skje inni den onMount da. Sånn. Så man kan gjerne bruke en sånn asynkron function på den måten her. Det det de gjør i eksempelet her. Det fordi de skal hente noe fra et API. Men det kan hende at vi skal bruke ting inni her som asynkront. Det ikke sikkert det var nødvendig da, men Firebase har jo det egentlig på en måte innebygd når du henter, men i tilfelle du skal gjøre noe sånn at du skal si at nå ble noe lagret eller noe, så kan det alltid være lurt å ha en sånn async da, som man kan bruke await og det greiene her. Ok, skal vi ta også, da må vi inni her da, også det her vi må definere databasen egentlig. Kan kanskje være lurt å ha den tilgjengelig. Så jeg skriver letDB, og så definerer jeg den inni her da. Så DB lik Firebase sin Firestore. Så skal jeg prøve å ha meldinger. Sånn, bare definerer den utenfor. Så skriver jeg meldinger og lik DB sin collection. Så tror jeg lagde en gang en som heter chatten. Så prøver jeg med den. Så lagrer, sjekker at ikke det blir noen feilmeldinger, sjekker at siden min fortsatt fungerer, også på news, sjekker egentlig også om jeg får noen feilmeldinger, for det kan fortsette, her det ingen feilmeldinger da. Så jeg ser at jeg har, hvor var det, i databasen min så har jeg da denne chatten
liten da. Så skal jeg prøve nå bare å fiske frem disse meldingene. Hvor navnefeltet? Ja. Ok, så da kan vi vel si ja, jeg kan kanskje kalle den for chatten. Det jo det jeg pleier å gjøre. Og så skriver jeg let meldinger det gikk tomt array da. Og så sier jeg nå meldinger. Vent litt, jeg må skrive chatten on snapshot. Nå det alt som det pleier. Får snap inn. Og så sier jeg bare meldinger. Det gikk snap sin docs da. Sånn. Og det jeg litt usikker på nå om ja, det vel ikke så mye mer å si om det. Nå de på en måte linket opp, så vi kan kjøre den vanlige altså each meldinger as melding. Da får vi alle disse stygge feilmeldingene helt til vi ferdige. Else end each da. Og her skriver vi bare div loading pleier vi gjøre. Så det før liksom alt er kommet inn. Da det tomt array. Da sier den at det ikke noen meldinger, så da tar den den else. Men hvis det meldingen da, så skal vi bare prøve å lage en div da kanskje. Og så si at vi skal ha melding sin data dot text da kanskje. Sånn. Så kan vi se. Der kommer det. Alle disse morsomme meldingene som noen har laget. Så det var ja, kanskje litt tungvint måte, men ja, det det samme som vi gjør når vi skriver vanlig, bruker Firebase bare med HTML omtrent likt da. En forskjell at kanskje vi la dette her inn i denne unmount, som vi må nemlig sørge for at det på plass før vi begynner å bruke Firebase, at domen eller alle ting her inne. Ja. Så det var det, så skal vi se om vi kan klare å jobbe litt videre med dette her i neste film.